Det er en, kan man si at det er en dispenser for medisin, slik at den at det er utdelt medisin for en uke av gangen. Det kan få veldig store konsekvenser for helsa di, og ikke få tatt medisiner til riktig tid. Ja, nå tar jeg dem regelmessig, for nå kan jeg ikke la den stå der og ule. Når den først har kommet ut av boksen sin, så har de bare å spise, naturligvis. Vi ønsker at du skal kunne leve ditt liv sånn som du gjør, med hjelpemidlet. Hvis den begynner å ule, så bare gjør jeg sånn. Og holder den opp. Og da, i mellomtiden, den der har åpnet seg, så kommer det da. Det rette antall piller kommer ut der. Jeg skulle jo ønske at jeg slapp å få medisiner. At jeg skulle bli så frisk. At jeg kunne gå uten stokker, for eksempel. Det er jeg litt gammel, så det er ikke sikkert det jeg opplever.